Ja, da vi kommer opp I lekroken til en Knut Johan Singstad. Og her skjer det saker og ting, du. Her skjer det ting, absolutt. Ja. Vi holder på å bygge et fjøs. Nytt kufjøs. Til 60 kyr. Med mjølkerobot. Ja. Yes. Det helt mer. Det sommerens prosjekt. Når begynte dere å jobbe med prosjektet her? Vi har jo holdt på ganske lenge med planlegginger og papirer og sånne ting. Det har vi holdt på med I flere år. Men vi startet selve arbeidet etter påske I år, ca. 10. april, med gravmaskiner og utgraving og sånn. Så begynte vi å støype I slutten på mai. Og nå vi kommet hit da. Kommet hit, ja. Nå har vi fått tett tak, ser jeg snart her nå, og du har noen firma som jobber for deg. Hvem som står for takarbeidet da? Takarbeidet det Gråkjær som jeg ansvarlig for. Det et dansk firma, og de har ansvaret for selve bygget. Alt med betong og vegge og tak og likens innvendige rom. Og så det fjøsystemer som står ansvarlig for innredning og mjølkerobot og den biten. Og så brukt en del lokale firma, Oppsal og Fjernsett, på graving og grunnarbeid. Så bruker jeg Bakken VVS på rørlegger, og så bruker jeg Belsvik Elektro på det elektriske. Det må da koste litt penger det her, da. Det er ikke gratis. Det det ikke vi har I år, så har vi budsjettert med at vi kommer opp I 7 millioner. Men vi gjorde en del her I fjor med tomta og forberedting. Så til sammen så det et prosjekt som I underkant på 8 millioner. Så det er ikke gratis. Det er gratis. Men vi føler oss såpass sikre på at det bærer seg, da. At ja. Det investering som er gunstig. Da. Jeg ringer. Det må være en utrolig fin følelse å tro at ting skjer, at drømmen på en måte går I oppfyllelse. Ja. Det som du sier, drømmen I ferd med å gå I oppfyllelse. Det har vært mange arbeidstimer for å få det til. Mye planlegging, mye papirarbeid. Og nå så begynner det virkelig å se resultatet. Det jo fremdeles litt sånn uvirkelig at det skal være klart for en ku å gå her om 2 måneder. Men det skjer ting hele tiden, nærmer seg målet dag for dag. Det blir noen timer jobbing da, skjønner jeg. Det blir en del timer med jobbing, men så lenge du trives med det, og det jo fryktelig artig også. Ja, jeg trives veldig bra med det, og ting går etter plan, og det har gått veldig, veldig bra sånn, så nei, det mest artig, det det. Han far selv, han synes sikkert det artig han også. Ja, jeg tror han koser seg like mye som meg, ja, det ikke jeg tvil om. Hva synes du om at en junior satser såpass som han gjør? Ja, det bra, det artig det. Det koster litt mange millioner, men han ser lyst på det, så jeg tror han har bra innstilling. Men dyrt det. Ja, det legger jo helt idyllisk det ute her. Til likroken. Ja, det fint. Det fantastisk. Det var litt artig. Vi hadde en fra firma fra Gråkjær, som var en av 3 direktører der. Og han sa det at det kyren som kom til å gå her, det kom til å bli den lykkeligste I hele verden. For det var så smukt her da. Så det jo litt artig å høre at det en som har sett så mye plasser og så mye fjøs. Synes det var veldig fint der da, det tenker kanskje ikke mye over det når den går her hver dag, men det nok fint.